Jeg fikk to sexy kills der. Premga heller med på henne. Har dere duel? Heia, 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 heia! Å, oh, takk! Jeg er skiten. Jobbet der igjen, det gikk ganske bra egentlig. Ja. Når må du logge av egentlig? Jeg vet ikke jeg. Når skal du på trening? Halv sju. Ok. Da kan du sikkert spille i en time etter. Nei, vet du, men nå tar trening. Nei, vi ferner hit, vi ferner hit på fotballbanen, du vet hvor det er. Jeg gidder ikke å dø med en gang, som vanlig. Ja, vi døver med en gang nå, jo egentlig, men... Ja, vi har blitt bedre på for å kills da. Ok, Preben, hvis det er en sniper, gi den til meg. Hvis det er en handcannon, gi den til meg. Og hvis det er en rocket launcher, gi den til meg. Skal vi droppe samme, nei, i samme hus? Nei, nei, det er ikke nødvendig, det er ikke nødvendig. Jeg er ikke det samme huset. Ah, ok. Ok, jeg har en handcannon, så har jeg en launchpad. Åh, den kan du bruke. Vi må bruke den rundt her, sånn jeg har challenge. Hvilken da? Og launchpad en gang. Og så har jeg en trap. Den skal ta det her. Ok. Vil jeg ha handcannon? Jeg har. Ok. Skal jeg ta medkittet? Åh, launchpad! Ok, ikke launchpadet nå. Ikke launchpadet, jeg har launchpad selv. Men hvorfor skal vi launchpadet nå? Siden jeg har challenge, Preben, er du... Åh, jeg har sagt det en gang, det hjelper ikke det, nei. Jeg må si det to ganger. Hvilken challenge da? Åh, launchpad en gang, for andre gang. Ok. For en challenge. Hæ? For en challenge. Vet. Åh, wood. Ammo box. Blir du med å spille fotball etterpå? Det er noen der, det er noen der, Preben. Det er noen der. Ikke vis deg. Okay. Fuck, du vis deg. Nå vet den at vi er. Men der skal jeg ha oss. Hvordan fikk du kille? Jeg headshotte han jo. Det der er misbruk. Ja, du kan få medkittet mitt. Ok. Jeg tok ikke min medkittet nå. Preben, jeg har det her! Åh. Åh, cozy, cozy, cozy! Ikke bruk medkittet! Nei. Egentlig husker jeg at jeg mistet håpet akkurat nå, men... Åh, ok, ikke bruk medkittet, lel. Men skal jeg bare ta det opp? Jeg kan ta det med meg. Ok. Vi har ikke lute ferdig alt, da, så det er noe å lute. Ja. Men dere, der skjønner jeg ikke hvordan det var ditt kill. Ja, men det er skiten der også. Ja, men det er skiten med headshot, og da hadde den sikkert igjen sånn 60 oppe. Så fikk du kille. Logikk. Logistikk. Det er ammo-boksen der. Ok.
Og jeg har en minneskill til. Ja. Nå skal jeg skjønne. Og her er en annen boks. Da har vi lutt av alt. Nå skal du gjøre tiltet. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Rage. Tok du med? Åh, du tok ikke minneskild. Nei, åh. Nei, fordi jeg fant den ikke. Nei, fordi jeg fant den ikke. Du var inne i rommet til og med. Og her er dere forbannet, det driten. Ja, jeg var i samme rommet. Å nei vel, da tar jeg og åpner ammo-boksen. Nei, jeg tar den. Der ser det ut som et saftig hus. Det er ammo-boks det der. Ok. Åh, jeg blir oversvømt av skars. Det er faktisk to ammo-bokser til det. Skal du ta en sånn impulse-gren? Ja. Der, Preben. Der. Der! Ja. Var det morsomt? Ok, jeg skal gjøre det på deg. Stå still! Åh, gå lenge bak! Åh. Spring fremover nå! Spring fremover! Åh. Åh. Kom lenge frem! Spring fremover, spring spra! Åh! Har du en til? Spring fremover, spring fremover! Åh, så gir det til og med før dere er drit nå, du hører ikke. Åh, nei, nå gir jeg det. Ha det. Ha det. Åh. Oi, der er noen. Åh, to shots. Ikke vis deg, ikke vis deg. Hva skal vi gjøre nå? Straks tilbake. Ikke lyve. Nei. I'm back. Ok. Wow, I'm a fail. Jeg har sagt det gjør litt vondt, men... Woho! Ja, og du glemte meg. Oi, det er noen der. Shit. Å, du skyt, vet du. Ja, men bak må snappe. Hjelp! Det går skyt. Mort. Jeg elsker impulse grenades så hardt. Oi, jeg er fullt med tre og steine. Ja, og jeg er noket. Oi, jeg er noket du? Jeg trodde du var død. Jesus, må du si fra det. Jeg har gjemt meg en bus. Jeg er oppi her. Jeg trodde du var død.
Jeg dør aldri. Dere rettes inn over oss. Du skal få en medkit. Hva skjer da? Hvorfor vi ikke har lastet opp video, og Peter da, beklager virkelig hvorfor vi ikke har lastet opp en video på en stund, og ja, ha det bra. Oh, 5 kills on the board! Oi, jeg etter. Si ifra hvis du trenger ammo. Ja, her launchpad, oh my god, jeg tar chug chug igjen. Ja. Det er sniper det, det. Ok, jeg kan kjø. Oi, jeg har veldig mye ammo akkurat nå. Hvor masse ammo har du på skaren? Jeg har 3 skar. 274, 286, 264. Oh shit, stormen! Oh shit! Nei. Ja, vi overlever. Oh shit, jeg sprang feil i. Tok du med medikoten? Ja. Tok du med medikoten? Nei, med bandasjen. Ja, men vi overlever sirkelen jo 2 meter unna. Ok, Preben. Nei, bare glemme det. Jeg gidder ikke å bruke impulse grenade. Sånn. Det er bedre sniper til deg nede her. Ok. Ta med bolten der. Ta med bolten. Ja. Jesus, der gjorde jeg bra. Det var her Peter Dunnen skulle hente en... Hva skal den hente da? Men hva var egentlig den her latteren i kribbelen? Åh, chug-chug til deg! Herlig! Ok. Åh, wow, du klarte å skyte, ja. Jeg tror det var deg. Ok, trenger du ammo? Nei, jeg har veldig masse. Hvor mye har du på skaren? 286. Jeg har 833, så du kan få sånn 200. Ok. Ok, jeg skal prøve her igjen. Oi, shit. Åh, feil. Ok, jeg tror jeg begynner å springe. Ok, vi launchpad, det er sånn her challenge. Ja. Jeg er 2 launch... Oi, shit, dere var feil. Oh. Hell no. Der. Oi, jeg er 5 launchpad. Seriøst? Ja. Og så glemme... Oi, det er en der. Ok. Hitta han. Ok, Preben. Mm. Vi springer rundt. Preben, ikke spring dit! Ok, jeg skal prøve meg på en sniper. Som ikke går så bra. Ok, vi launchpadden. Vi går opp på fjellet her, så launchpadden. Nei, vi går opp på fjellet, så launchpadder vi inn. Det er umulig å treffe når man launchpadder. Ok. Nå må du love meg at du ikke går for ammo. Ok. Sånn. Launchpad. Ja. What? Der er en. Hvor? Nesten på E. Ja, det er han. Åh, jeg trodde jeg hittet han, jeg. Åh, Jesus! Åh, nei, nesten!
Bare la meg skyte med treet der. Oh, wow. Ble en skutt fra da? Oh, stormen er vi ikke innenfor sirkelen da? What? Uh-oh. Big base. Eller A. Jeg gjør det. Jeg har masse materiale. Ja. Yeah. Kom inn, kom inn! Ja. Oh. Yeah. Bygg trapp opp og ødelegg den etterpå. Ok. Ødelegg en. Wow. Oh, wow. Kom hit. Ja. Slapp noe sopp inni meg. Kom hit. Og så er vi... Ja. Ui. Så vi fortsetter ikke inn i syke. Åh. En fortsatt inn der. Trykker jeg. Jeg ser at noen er på... Jeg ser dem. Jeg ser han som skitt. Hit han, jeg drept den. Oh la la. Jeg traff nesten en sånn sniper. Så. Oh. Ok, det er en der. Nei, fuck, jeg er så fyr. Det er en på ME. Nordøst? Jeg vet det. Han bygger. Burde vi gå snart? Ja, vi går. Oi, det er en airdrop der. Jeg går foran deg. Nei, du skjønner. Nei. Jo. Jesus, jeg har gjort pingene. Ok, fremkomstmiddel. Takk. Du gjorde bare at det tok lengre tid til meg. Åh! Hei. Ok, du kan ta. Ok, jeg dropper den, så tar jeg med meg sånn, ja, sånn. Oh shit, det er en der jo! De er over oss, de kan bare skyte oss. Han er død. Ja. Jeg er god. Jeg går opp på fjellet her, ja. Ja. Burde vi legge ut en trap snart? Eller? Hva er vitsen er det? Hvis vi får litt fax, så bare en som går på den. Åh, Jesus. Så jævlig bra stort. Det spiller rass. Der. På treet. Oppi treet. Åh, jeg ser dem. De teamet. Åh, jeg har nok han. Jeg har ødelagget treet. Bye bye, tre. De må flytte seg. Jeg tok ut. Jeg fikk sniper. Yes! 9 kills! Oh my god! Jeg fikk bare 100 da. Jeg fikk 100 meter. Det er første gang jeg får et sniper kill. Oi, det er noe sånn. Jeg ser den. Eller han. Det er to. Skal jeg skyte han?
klarte. Hitta han, knocka. Killa han. Det er oss mot to stykker. Jeg tror det er oss mot en solo. Ja. Og kanskje, vi gikk i cirkelen. Jeg har 10 kills, jeg. Oh my god. Jeg har 2, jeg. Jeg er fornøyd. Gi meg rockets. Cirkelen blir mindre. Her. Åh. Cirkelen blir mindre. No shit, da. Åh, ikke miste opp her, da. Det gjorde jeg. Åh, du har gitt skil, du. Nei, du må jo si det bra, da. Ok. Preben, kom hit! Åh! Ja. Åh! Jesus. Ene soul, faen. Nei, det er oss mot én, er det, Preben? Hva skjer? Ja. Gi meg rockets, sånn seriøst. Ja. Takk. Hva skjer? Ok. Ok, Preben, kom hit. Ok. Åh, Jesus. Jeg ble kerget ganske hardt.